Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så skal vi snakke om en app. Vi skal snakke om Gobi, eller Gobi, eller hvordan du har lyst til å si det. Det er en sosial medieplattform hvor du kan sende snaps i grupper. Vi ble kontaktet av Kristina som jobber for Gobi, og hun lurte på om vi hadde lyst til å teste det ut og sjekke om det var noe for oss. Og vi har testet det ut, og vi synes det er veldig gøy. Det jeg synes er best med den appen her, er det at vi kan legge ut snapper i grupper, og at da alle i gruppa ser snappen, og at det at alle i gruppa ser alle snappene på en måte, til og med når vi får ting tilbake, så ser alle det, så det blir på en måte en samtale mellom oss, eller mellom alle sammen da. Det synes jeg var en veldig genial ting egentlig, fordi at det skaper et sånt lite samfunn da. Det blir litt sånn mye mer felles da, ja. I stedet for at vi får, altså det er veldig hyggelig å få snapper av dere, og liksom når vi får kommentarer på Instagram og sånne ting, men det er litt det nærme at vi kan sammen som gruppe kan ha en samtale, alle sammen hvis vi vil. Ja. Hvis liksom jeg og Pia for eksempel sender ut en Gobi om at vi trenger videoforslag, så går det an å diskutere det der imellom også. Mm-hmm. Og det synes vi er veldig spennende da, at vi på en måte... Det kan skape en kontakt der imellom, ikke bare mellom oss og dere, men dere kan også få en kontakt med hverandre da. Ja. Det er en app som er veldig grei og enkel å bruke. Tingen er at hovedsakelig så må vi bare bli flinkere til å bruke den, men det her er ikke det at vi ikke er flinke nok til å bruke bare Gobi, for vi er så veldig fokusert på sånn som Facebook og, og Instagram, at det blir veldig sånn Snapchat og da Gobi, det er bare sånn, vent litt, vi må legge ut der også. Ja. Fordi at det er så veldig mye å holde styr på, så det blir så veldig mye å huske på. Men jeg synes vi har vært veldig flinke. Mm. Det er derfor det har tatt litt tid før vi har nå tatt og filmet denne videoen her, fordi vi visste vi ville teste den godt nok, og da måtte vi faktisk ta det over en lengre periode. For det går dager der vi ikke bruker den. Vi beklager det, vi skal bli flinkere. Og bare sånn at jeg har sagt, vi får ikke betaling for å snakke om det her, eller for å si at det her er kjempefint. Det her er våre personer. Meninger. Jeg hadde appen på telefonen min før vi fikk den mailen her. Ja. Jeg bare brukte den ikke, fordi at jeg brukte den litt grann når jeg først lastet den ned, fordi jeg hørte om den. Jeg husker ikke hvordan jeg hørte om den. Du finner appen i App Store selvfølgelig, og kan bare laste den ned. Så registrerer du deg. Du kan jo da opprette din egen gruppe, noe som du gjør ved å bare trykke på plusstegnet og der det står ny gruppe. Skriver inn hva du skal kalle den, for eksempel du kan lage en gruppe for vennegjengen din, for eksempel, for familien din, og ha det avskilt hvis du vil det. Våres gruppe heter forresten Norway Twins. Ja. Det har vi latt være å nevne. Ja, så dere kan gå, hvis dere har Gobi, hvis dere har lyst til å skaffe dere Gobi, så legg til gruppa, bli med i gruppa, Norway Twins som sagt, og bli med på moroa, og det er utrolig enkelt å bruke den. Den minner ganske mye om Snapchat, men med den store forskjellen er da at det her blir i grupper. Du kan filme, du kan ta bilder sånn som normalt. Jeg synes det er en veldig morsom ting å holde på med. På Gobi så forsvinner ikke ting etter 24 timer. Det forsvinner etter hvert, du har det ikke der evig, men det tar litt lengre tid. Nøyaktig hvor lang tid, det vet jeg faktisk ikke, for det har jeg ikke regnet meg frem til. Vi kan jo egentlig bare sjekke da, for eksempel på appen nå, hva det første er som ligger der. Skal vi se. For 3 dager siden er det første som ligger der. Ja. Du kan like bilder. Du har et sånt hjerte nederst på bildene. Så du kan like ting. Du kan invitere venner. Det er også sånn at du kan se alle medlemmene i gruppa. Du kan få varslinger hvis det blir lagt ut nytt bilde der. Hvis dere har Gobi og har lyst til å legge til Norway Twins-gruppa... Jeg skal ta et bilde til Gobi nå, jeg tror. Ok. Og hvis dere har Gobi og har lyst til å følge oss, så legg til Norway Twins-gruppa. Fordi når jeg skal til København i helgen, så kommer jeg til å bruke Gobi ganske mye, forhåpentligvis. Så hvis dere har lyst til å være med meg til København, så får dere ta turen til Gobi og legge til Norway Twins-gruppa. Jeg må skryte litt akkurat det her da. Jeg og Guro har også vårt eget sånt klistermerke, som ikke dere ser kanskje. Der. Som det står Norway Twins på, som er laget med inspirasjon av logoen våre som Lasse og Linda har lagd. Så nå legger jeg til
en, skal vi se, jeg må skrive noe på da. Filmer video om Gobi som kommer på torsdag. Og så poster jeg det på Norway Twins-gruppa. Og da ligger det ute. Jeg og Pia kommer til å fortsette å bruke Gobi og bli bedre kjent med den da, for å si det sånn. Fordi vi har sikkert mer å lære om appen og hvordan den fungerer og sånne ting. Pluss at vi har noe å lære med det å bli flinkere til å huske på bruken da. Ja, men så vi kommer til å fortsette å bruke den, så hvis du har lyst til å skaffe deg den og følge oss, så hadde det vært kjempehyggelig. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!